Jeg skal ikke gå gjennom og lage eksempler på de andre typene mer kompliserte spørsmål som du kan lage med Quizalize denne gangen. Vi er inne på den her med ordning og sortering, og så kommer vi over på en type oppgave som du kan lage som free text. Da må eleven skrive inn i en tekstboks teksten sånn som du har skrevet. Hvis du skal kreve at det skrives inn flere ord, så må du bruke stikkordet free text M, som står der. Du kan også gi poeng ut fra hva elevene skriver i en sånn her fritekstoppgave. Fritekst M, og så oppgir du poengene på denne måten som står her. Så dette spørsmålet er jo skriv inn navnet til et stort dyr. Så hvis de skriver inn whale, får de 100 poeng, dinosaur 80, elefant 60, giraff 40. Du kan la elevene bruke mattemodus mens de svarer på mattespørsmål. Da må du aktivere mattemodusen her. Og så, det riktige svaret må jo da skrives ikke bare med det der dollartegnet foran, men også med math foran, sånn som her. Det som skjer da er når elevene skal prøve å svare, her står det skriv inn x i andre, det er at de får opp noen bokser her som de kan trykke på, som gjør at de har en slags matte modus når de svarer. Så hvis du er mattelærer, så kan jo det her absolutt være noe å utforske nærmere. Så hvis du skulle svare her, så ja, ikke sikker på hvordan du gjør det, men hvis du skrev X, så trykk du på den, og så 2. Og så hvis du trykker på denne knappen her, så får du opp et matte tastatur, ser det ut. Du kan ha videospørsmål, du kan lage ferdige spørsmål som video, laste dem opp til YouTube. Videoen kan du dele opp i flere deler etter koblingen til videoen, som bare skal være selve videonavnet, det som står bakerst her etter V er lik. Så setter du en kolon. Du kan skrive inn starttid og hvor lenge det varer. Bruker du to hash-symboler, to skråstreker, og etter det skal spørsmålet ditt stå. Hva er dobbelt 8? Riktig svar er jo 16. Så dette er en flervalgsoppgave, der du får se en video, og så skal du fylle ut riktig, eller klikke på riktig svar. Du kan også lage lydspørsmål. Jeg hadde kanskje ønsket meg at man kunne ta opp lyden mens man satt inn i grensesnittet der, men du må ta opp lyden for seg selv. Lag spørsmålet muntlig, og så kan du da fylle inn tekst for det som er rett og det som ikke er rett. Hvilke nummer er det som blir talt på, eller telt på fransk her? Spille eleven av lydfila og klikke på riktig alternativ. Så det er de spørsmålstypene som jeg ikke kommer til å gjennomgå, men som du kan utforske mer hvis du vil.